Byggene på Blindern er jo laget for å være på en campus. Far vant arkitektkonkurransen i 59. Da hadde han jobbet rundt i Helsingfors, København og Stockholm og fått mye impulser, hvordan man bygget byer, hvordan man bygget læresteder og det ene og det andre. Og han tente på å prøve å lage en campus her oppe på Blindern. Og da han hadde vunnet, så fikk han også råd til å reise til USA på studietur. For i USA, som var foregangslandet på 60-tallet og 50-tallet, det var liksom de som lå foran, de var jo på vei til månen, de hadde jo campuser. Og far oppsøkte de amerikanske campusene for å se hvordan de var bygget. Og det er mye av inspirasjonen bak utformingen av dette, med bygninger som ligger i et parkmessig landskap, hvor man skal ha mye vegetasjon, man har godt av å gå ute mellom hus for frisk luft og den slags ting. Og det skal være et pulserende liv. Husene skal syde av aktivitet, sånn som vi kanskje føler her i Wilhelm Berknes, at det fortsatt gjør. Vi hører litt bakgrunnsstøy. Folk sitter og leser, noen sitter og prøver å samtale. Men det er på en måte kanskje sånn man egentlig skal bruke husene. De skal leve. Og her er jo da også mye arkitekturen preget av universitetsbygg på kanskje 50- og 60-tallet. Og ikke minst store forbilder som ikoner som da var i USA, Mies van der Rohe, og man har jo også nordiske ikoner som var forbilder for en ung arkitekt på den tiden som min far da var.